Hi, hi. Good morning, idiots! How are you holding up? Hei, hei, dere. Ja, velkommen til et nytt karaktermøte for våren 2016. Jeg tenker vi kan starte med et lite navnopprop. Skal vi se. Toril Turner. Yes! Mette Solli. Ja. Unni Godal. Hallo! Bente Johansson. Hei, hei, hei. Åsil Uglem. Hun er litt seit nå, tror jeg. Ja. Hun er litt. Hun er litt seit. Det er viktig at dere tenker nøye gjennom valg med karakterer, for det er dere som avgjør fremtiden og utdanningsmulighetene til disse flotte, nydelige, fantastiske og engasjerte elevene våre. Så da er det egentlig bare å sette frem terningen, så starter vi med deg, Unni. Ja. Oi, sekser. Det har vel jeg aldri gitt i de snart 100 årene jeg har jobbet her. De tar en firer da, så har de litt å strekke seg etter. Ja, det synes jeg var lurt, Unni. Utfordringer gir jo tross alt motivasjon. Ja. Da går vi videre til deg, Bente. Å, ja, hei. Det her har jeg gledet meg til dere. Begynner de å ta nynorsken inn over seg, og vet du, skal vi se. Å, det ble litt høyt, vent litt da. Skal vi se. Fire, jeg var litt med min skala. Jeg liker å gi 4 til 3, men hvis det bare er hel karakter, så blir det en 3 da. Ja. Mm. Det var lurt. Ja, det er vel ingen som stopper deg her. Her er det ingen grenser. Neste mann er da deg, Toril. Right. Back in Australia, we actually had to work for our grades. These kids are even dumber than a kangaroo. They haven't even seen Blood Diamond. Have you all seen Blood Diamond? Det er ikke sikkert. Det er på engelsk også. Kumbaya! Ja, jeg tror vi går litt videre. Skal vi se, neste mann er da deg, Mette. Jeg bestemte meg før terminen startet. Ja. De er jo så jevnt gode alle sammen. Så jeg tar bare denne klasselisten. Disse på toere, og disse på treere, så blir de så blyete. Right. Godt valg, Mette. Dette går jo supert. Ja. Da tenker jeg at vi kan gå over til et nytt tiltak som jeg som rektor har tenkt å sette i gang for å forbedre arbeidsmiljøet enda litt mer. Planen er da at hver lærer skal synge en liten sang før de går inn til timen, og dette gjør vi da for å ha en koselig start på arbeidsdagen. Sorry, jeg er litt sein, altså. Jeg måtte kjøre Theodor i barnehagen, og så er det litt glatt i høvesbakken. Du trenger ikke ta med hele privatlivet ditt inn til møtet. Du, det går helt fint, Åsil. Du kommer jo aldri for sent. Nei. Skal vi se? Jeg tror vi bare tar og setter i gang. Vi kan starte med deg, Unni. Hallo? Hallo? Hvordan går det til? Bare bra. Hva med deg, Helge Ludvigsen? Rack. Så bra. Skal vi se. Jeg har valgt en sang som passer litt til klærne mine, og nå siden jeg har en ny farge i dag og greier. Skal vi se? Ok. Kun en lærer igjen, og det er deg, Åsil. Jeg må gå!